Hallo, hallo folkens, og velkommen til Her det skjer-kanalen, og i dag så... Hei, Swipe! Hei! I dag så starter vi med en ny serie på denne kanalen, og det er da... Tekkergutta? Ja, tenker vi kan egentlig kalle det for Tekkergutta, da. Skal vi se... Eller gutta, krut, eller et eller annet, sånn vi finner på nå. Ja, ja. Vi spiller på Slasskraft-pack. Det er en pack som er laget av YouTuberen Einar Jeho. Har vel 11.000 abonnenter, tror jeg. Vi kan sikkert sette en link i beskrivelsen. Vi setter en link i beskrivelsen. Fordi jeg elsker den YouTuberen. Jeg ser så mye på han. Så jeg tror jeg har sett alle episoder han har av Einars Industrier sesong 4. Som da han spiller på den pakka her, da. Ja, vi kan vel egentlig starte. Ja, det kan vi. Ja, da starter vi med en gang. Jeg kan egentlig sette waypoint for start her, for da har jeg... Jeg får ikke satt waypoint, fordi waypointsa mine resetter seg, bare sånn at du vet det. Skal ha noen til server, men... Det kan vi sikkert fikse, vet du. Ja, ja, ja. Jeg bedre begynner å hugge. Ja, vi er jo. Vi kommer til å ha forskjellige hus for de som lurer. Ja. Altså, vi bor ikke med hverandre. Vi kommer til å bo for oss selv, på grunn av at... det blir jo litt med at vi har lyst til å prøve å utforske selv også. Ikke dele alt sammen. Det er sant. Men vi kommer til å lage en donasjonskiste, der vi deler på items. Ja, det gjør vi. Oi, nå fikk jeg vareopptelling nå. Skaffe tre fikk jeg nå. Sikkert fordi det begynte på andre tidligere. Det er faen en gjesler i området. Yes. Nei, ikke dårlig. Jeg har lyst til å ta vare på noen, ta noen. Vi bor litt unna hverandre, da, sikkert. Jep. Jeg tror jeg gjør noe med mappen mitt her, jeg er faktisk noe som jeg først driver på. Ta med litt kanona, hva er det da? Jeg er barn, jeg. Jeg ser det på mappen mitt, jeg. Og vi kommer til å si det sånn at teleporting er lov, fordi dette her er veldig vanskelig for de som ikke kan ha waypoints. Da snakker jeg om meg. Teleporting er lov. Inntil videre. Ja. Hvis vi får det som server, så slutter vi med det. Med mindre vi har waypoint, for da kan vi ha teleport. Da har du sluttet med meg i gang. Ja. Altså, med teleport så mener jeg waypoint teleport. Ja. Det er lov, men vi kan ikke drive og... Ja. Jo, jeg ser da kaniler i nærheten på mappen mitt. Ja, sånn... Du ser vel ikke mobb, du? Jo. Jeg har skrudd av hostiles da, men jeg har på mobs. Jeg har også helst skrudd av dem da. Hostiles? Ja. M, radar, show hostiles, on eller off. Så fienden til da. Er ku i fienden? Nei, jeg har kuer på hjertet mitt. Tilfellig monstre. Fiender, kuer, har jeg noe på hjertet? Jeg vet ikke hvor på mappen, men det gjør ingenting, for jeg vil ikke ha noe på mappen egentlig, jeg vil bare ha mappen oppe. Det er egentlig ikke så viktig om det... Det er egentlig ikke så veldig viktig, for å si det sånn. Nei? Nei, kanskje jeg skulle... Ser du det rosa treet oppi... mot... mellom east og sør? Ja, det kan du få. Nei, jeg skal ha den der. Det var såpass pent, så jeg ville ikke. Da... Da tar du vare på det, da. Det er fredet. Jeg satte waypoint der jeg bor, ja. Kom. Og så går jeg vann til litt. Her skal jeg prøve å lage litt bære vei ned, tror jeg. Nå gjelder hostingen min og campingen min, og det blir så dritt her til slutt. Jeg fant da noe jeg vil ha i hvert fall. Sand. Hæ? Fant du sand? Nei. Kopper. Nei. Hæ? Kulva. Nei. Ja, det vil jeg ha også, men... Jeg fant noe litt annet også. Hvis jeg finner det, da. Hvis ikke jeg gikk... Som dere sikkert har merket til, så har vi fått med oss en ny en på kanalen.
Sondre Riesto. Det kan bli et veldig artig samarbeid, det. Du har litt flere på kanalen enn bare oss to. Eller, meg og deg og Nathaniel. Ja. Kan bli litt artigere, det. Eller morsommere blir det, da. Litt artigere. Da er jeg klar til å begynne med Iron, i hvert fall. Jeg hater den hostingen min. Og det er mye av etter hvert. Hvor var det jeg gravde ned igjen? Det husker jo ikke jeg selvfølgelig. Nei. Bare sånn til info at noe av miningen vi gjør, det kan hende at vi tar offcam. Fordi det tar så lang tid. Ja, det er mye kjedelig. Det kan hende det blir redigert ut nå. Ja, mye av den miningen vi gjør, det kan ta evigheter. Derfor så gjør vi det på den måten. Og, ja. Skal vi se, jeg fant da noe jern jeg også, da. Litt kull fant jeg også. Ikke dårlig det. Det er ingen dungeons i nærheten, bare sånt info. Ikke? Nei. Det kan vi finne. De genererer ikke i standardverden. Nei, det er sant. Men det gjør egentlig ingenting, for da hadde vi kjørt på Bayern's Plenty, så hadde det vært litt lag og sånne ting. Det... Og litt mer. Ja, litt mer. Det er ikke så spennende. Nei, det er ikke så spennende. Og... Det er mer spennende det vi kan lage og sånne ting, da. Uansett, men... Sorry, Donkey. Jeg ville ikke at det skulle skje, men det skjedde. Jeg måtte ha mat. Å nei, den droppet ikke nå. Å, jeg droppet den. Nei. Ja, det er sant det. Donkey dropper ikke. Den dropper ikke noen leder, eller hva? Jo, vi sier ingenting skjedde, du. Nei, det skjedde ingenting. Det skal ikke skje noe... Du skal ikke noe tingrett for at du drepte noen. Nei. Her er det en ukjent mobb, faktisk. Hva er nå dette? Firefly. Sommerfugl. Smashed bug. Da er det jo. Fint på alt. Har jeg lært. Skulle ikke jeg få ta achievement for Iron Sword og sånn? Er det ikke det Iron BKX da? Ja, lag det jo igjen. Ja. Kanskje det er for andre BKX å lage? Ja, kan hende. Getting an upgrade skulle jeg i hvert fall ha fått da. Med mindre jeg har fått det allerede. Nei, jeg vet ikke. Jeg er ikke så opphengt i at det er egentlig. At jeg vet det. Nå kommer det mobs hvertfall, så jeg begynner å bli litt sånn... Jeg skal prøve å få tak i noen server snart. Ja, jeg har noen her igjen også. Har noen her. Ikke maten noen? Det er jeg. Jeg må prøve å få laget meg noen mat. Nei, du stikker til Tani. Så er det sånn der animasjon da jeg drepte, første utgående, og det er sånn, faen, jeg glemte down. Jeg er ikke lov å banne. Det er morph. Ja, du kan morphe til alt du har drept. Yes, jeg har, jeg har bare meg selv og ku nå. Så. Ja, vi har den på normal. Tenkte vi burde ikke ha den på noe mer enn normal i hvert fall. Jeg fikk ikke noe getting av upgrade gjeld, da. Nei, jeg tenkte på det. Så det er jo ikke noe krise, egentlig. Det er nå! Nei, nå fikk jeg tid for å slå, nå. Der var du? Nei. Det var bra, da. Kan ikke dø nå, det er først, det er for tidlig. Putte litt jern. Jeg har litt skeleton sett til meg. Sånn skjer. Ja.
gå og drepe den, vi. Jeg, vi. Oi, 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 oi. Oi, oi, oi. Åja, du har Fallen Knight etter deg, du. Jeg har alt dette med. Så populær. Populær, ja. Nå er det vel ikke lenge før jeg dør, kanskje? Ser den. Fallen Knight, null problem for meg. Droppa du ingenting? Nei. Da så. Oi, det var en skeleton der. Ja. Nå skal jeg drepe en sånn donkey. Og den droppa ingenting. Skal vi se. Jeg vet ikke hvor lenge disse videoene her skal vare, jeg liksom. Nå står det mellom 30 minutter. Men 30 minutter tar veldig lang tid å rendre, tenkte jeg da. Ja, men vi skal jo redigere det likevel da, så... Så kan det bli forandringer, men... Jeg finner ut da. Det er ikke viktig nå. Nei. Det viktigste nå er egentlig bare på... I see. I see a problem. Men gå nå unna da. Følg til å ta ikke seng nå da. Jo. Har du funnet i server? Jeg venter til dagen her, for da... Det var da noen rundt her, så jeg tenkte. For ikke. Det var ikke noe vits i med slabs her da. Bare bygge meg litt hus under jorda. Da er det vel på tide med en spade. Åh, det gikk litt raskere, ja. Da kan jeg egentlig begynne å smelte mat, for det trenger vi. Men smelter ikke mat, altså. Mm. Man smelter ikke mat, forresten. Nei, man steiker mat. Ja. Lurer på hvordan det ser ut å smelte mat. Hva er smeltepunktet til kjøtt? Hva var det nå da? Det har jeg lyst til å vete, egentlig. Hvis noen vet, kommenter. All informasjon tar til noe. Ja. Grunnen til at vi snakker litt sånn lavt er fordi det er litt sent, og vi vil ikke vekke noen. Nei, akkurat det. Men, sånn er det. Og så grunnen til at vi snakker ganske lite er for at vi prøver å fokusere mye på spillingen også. Men, det blir vi bedre på. Vi blir bedre på det utover episoder og sånne ting. Og det blir jo en langvarig serie, så lenge jeg vet hvertfall. Jeg skal ut i senga igjen, men... Og det kan være at vi streamer det, kanskje. Ikke jeg. Jeg blir jo kanskje streamer litt på det. Jeg har ikke internett, ja, så... Men du kan jo være med da, på streamen. Nå er han der. Hashtag hjelp swipe med å få fiber. Ja, hjelp swipe. Han trenger fiber. Men... Ja, jeg gjør faktisk det. Uff. Fiber er noe dritt. At ikke alle kan få den. Så er det som egentlig er dritt med fiber, at ikke alle har muligheten til å få den. Det er sant. Eller grunnen er vel egentlig bare fordi norske internettleverandører er ganske ignorante. Ja, det er jo. Og at de er så opptatt av penger, vet du, så... Ja. Det er 2017, og alle i Norge har enda ikke fiber, og det er egentlig bare trist. Det er 2017, og jeg får fiber i 2017. 2017. Her var det lite ok. Eller man bare vandrer litt. Ja, jeg kan vel gjøre det. Jeg kan sette et waypoint først, så tar jeg meg en liten vandretur. Du kan sette waypoint så lenge i hvert fall da. Det blir borte med. Yes. Det blir borte når jeg går ut av serveren. Ja.
kan ikke så godt bare kalle det satatatata. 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 Nei, tilbake til... Tilbake til gamingen. Tilbake etter denne korte reklamen. Tilbake etter denne lille korte reklamepausen. Lille korte reklame. Det er sånn. Bam. Ba-ba-da-da-ba-ba-ba-da-da-ba. Skal vi se da. Han får jo spilt litt da, han driver med det her. Jeg fant nettopp ut at akkurat her så var det veldig mye marble. Jeg har funnet en liten matskilde også. Ja, men det er bra. Sist jeg sjekket så er berries en ganske bra matskilde i starten. Jeg har berries, jeg ser for min del så gjør det ingenting. Det er ikke keep inventory, Christian. Og du er henne, og du var henne. Husker du hvor du gikk henne? Ja. Ja, du har latest def da. Latest def, faktisk. Nei, latest def. Latest. Ja, latest da, jeg kan ikke engelsk. Sorry. Grammar Nazi. Sorry for at jeg ikke kan engelsk, det er ikke min feil. Jo. Det er fatteren som ikke lærte meg det. Da er det jo din feil da, at du ikke gidder å lære deg. Det er jo ikke min feil når fatteren ikke gidder å lære meg. Spør av læreren. Hør med læreren om jeg gidder å lære meg det. Jeg får sikkert. Nei, du får ikke lov til å lære noen ting. Du bare går hjemme likevel. Det læresystemet altså, fy faen. Det blir godt å bli ferdig på ungdomsskolen. Egentlig. Ja. Virkelig satte seg selv i livet. Litt kult. Ja, ja. Skal den utenfor huset? Ja, ja. Eukalyptusbud, det er kanskje litt kult å ha da. Hva har du kalt det? Eukalyptusbud. Eukalyptusbud. Eukalyptus er dette noe. Der Nei. Har du drømme. Ja. Sånn som Maloberry, ja. For at det gikk å mine. Åh. Altså greit nok, jeg vil jo ha iron da, men faderen er nok nå. Slutt! Det vil ikke ha mer. Mye iron, ja. Ja. Jeg fant en liten sånn der plass der det var litt, men det ville jo til slutt å gi meg. Jeg får ta det inn i huset, for da har jeg gjort det. Lille hulen min. Skal vi jo? Det er egentlig bare å mine nedover. Nei, jeg fant ut noe med mine nedover. Jeg bare fant egentlig hva som var mett av her. Ja, det er jern nå, altså. Kanskje skal vi ta med noen torches? Hvor mye jern er det jeg finner nå? Jeg vet ikke det. Nei, du vet ikke da, men... Jeg har snart funnet en stack. På den lille plassen her. Å, slutt nå. Nå vil jeg ta av mer. Oi. Når du begynner å mine en ting, og så vil det aldri slutte, da blir du egentlig bare litt sur, for du vil ikke ha mer av den. Du sier noe der. Jeg sa litt mye der, egentlig. Men jeg tror jeg skal lage meg en... Lage meg et...
kalle det andre. Jeg har uansett sånn for min del, så... Jeg har slitt oak. Jeg skal begynne å bygge med kobbel. Smelte kobbel? Ja, jeg skal smelte det over. Eller det må vel smeltes da, sånn. Det er bare lys og området. Det er jo noen skjellet jævlig lukket. Det er ikke helt enig etterpå. Jeg vil ikke ha kontakt med sånne der små unger. Jeg har ikke så mye. Nei, hvor da? Jeg trenger mer oak, ja. Åja. Oh, det er jo ikke noe her. Off, Kristian. Mhm. Skal vi dele denne der, eller? Oi. Jeg er langt unna på der vi bor. Nei. Ja, men da kan den bare stå der så lenge. Vi trenger ikke å ta den akkurat nå. Jeg skal ikke ta den nå. Nei. Jeg orker ikke. Nei, jeg orker ikke. Fy faen, vi brukte nesten en time på det ene. Som vi drev og tok ned. For dere som ser på, hvis vi noensinne begynner å hogge ned den der, så skal dere få slippe å se på. Vi kommer til å skippe eller speede opp forresten. Men da speeder vi opp. Mye. Jeg vurder å skaffe en ekstra Minecraft-bruker, og så ha sånn cam, som filmer hele, altså alt vi gjør. Ja. Hadde vært kult, ja. Det hadde det, vet du. Kanskje jeg har litt drekke, vi begynner litt tørst. Det er vi, ja. Vent, dette er ikke gamle Minecraft. Her trenger jeg faktisk blokk, så jeg får lage... Oi! Nei, oi, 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 oi! Da gjør vi en liten jalla løsning. Ja. Men da gjør vi mer jalla-løsninger vi da, men... Jalla-løsninger kommer det til å bli mye av på denne kanalen her, for å si det sånn. Ja da. I hvert fall når det er så lite oak. Ja. Nei, jeg kan ikke ta her. Sånn. Litt sånn tippelippe, vet du. Litt sånn tippelippe. Nå er det altså trær nedre og planta vokst ut av nå. Eller grodd. Jeg kjenner det egentlig godt å ha med seg Sondre på teamet. Det har du sagt før. Ikke denne episoden her. Jo. Jeg bare sa da at han... Bli med, og det blir egentlig litt bra. Det blir bra for kanalen, men jeg kjenner ikke liksom meg, altså noe som jeg liksom reagerer på det da. Ja, jeg ser den. Nå skal jeg begynne å bygge under bakken, jeg ser jeg har en plass under der. Ja. Jeg miner med alt kull og sånn jeg kan få miner med meg. Kanskje lurt. For det har jeg. Jeg burde nok sette noe på noen barrels, eller noe sånt. For å lage noe sånt, ja. En liten sånn typelype. Sånn typelype, vet du. Ja, ja, ja. Jeg vet det, vet du. Du vet mye, vet du. Som en gang vi får noe med strøm, så blir det da. Det kommer sikkert til neste episode, tenker jeg. Jeg rekker nok ut til denne episoden her, tror jeg. Nei, jeg tror ikke det. Ja. Får du bare fortsette å mine, da. Sånn. Kanskje ikke der, ved. Der.
Veldig sånn. Random. Randome. Random. Random. Kan vel begynne å plante altså her og da. Oi, oi, oi. Lava. Ja. Det er ikke litt lava. Det er bestevennen min, for å si det sånn. Lava? Ja, da. Bryntoppsøveren, det var bestevennen min lava. Yes. Det var det som begynte at jeg døba de dette gangene. Hadde jeg tett at dette hølet, så hadde faen jeg klart å ikke døde opp det, da. Skjønner ikke det. Nå har jeg vatten og sånn her. Jo. Bra da. Ja. Nei, men du vet at nå ser jeg at videoen begynner å bli ganske lang. Hvor lang blir den her nå bli? Han er på 27 minutter på meg her nå. Fart, Ja, det begynner å bli ganske greit. Det er for første episode. Ja, hvertfall for første episode. Det kan være greit, egentlig. 27 minutter høres egentlig ganske greit ut for ja. Meg. Men jeg tenkte jeg skulle ta oss og fortelle litt igjen før vi har sluttet videoen, at det kommer, den serien her kommer det til å komme to videoer av uka, og det blir da tirsdag og torsdag. Det er litt for at vi skal ha content å legge ut. Og, ja. Har ikke noe mer å si, egentlig. Det var vel egentlig det? Det var vel egentlig det. Jeg tror vi kan avslutte videoen der, egentlig. Så kan vi ta og snakke litt mer neste gang. Kan vi snakke litt mer i neste video? Ja, tenkte jeg. Yes. Nei, men da... Ta en tommel opp. Trykk like, eller... Trykk liker, abonner. Kommenter gjerne om du likte det du ser. Og så snakkes vi i en ny video. Ha det. Ha det bra.